Norge har i ulike forar forpliktet seg til mål om å kutte CO2. Hvilke slike forpliktelser tenker du eller kan påvirke Norge og kommunenes økonomi? Vi har jo satt oss mål, vi har skrevet under en hel del. Hvordan påvirker det oss? Og så har vi forpliktet oss på både ene og andre kanten, egentlig, og veldig mye til det vil jo påvirke kommunene, som er den minste liksom, bestanddelen i det norske samfunnet. Regjeringen har jo i sin regjeringserklæring forpliktet seg til 45% reduksjon av klimagassutslipp i det som kalles ikke-kvotepliktig sektor, altså bygg, transport, landbruk, avfall. Så typisk de sektorene der kommunen enten har egenutslipp eller har virkemidler over andre sin utslipp. Og da tenker jeg at det er jo kjempeviktig med det som etter kort kalles for Paris-proofing på godt norsk, altså at den tenker når den gjør investeringer i dag, om det her er investeringer som står seg i et lavutslippssamfunn, som står seg over de 20, 30, 40 årene som kollegaen min Lars hadde oppe på skjermen her i stad. For hvis ikke, så må den rett og slett regne med at det kommer virkemidler, det kommer avgifter, det kommer kanskje forbud til og med mot de investeringene som også allerede har gjort, og det kan jo bli dyrt. Så det er det ene som vil påvirke kommuner. Men som det som går på overgangsrisiko, tror jeg også vil treffe kommunene indirekte, altså det som går på arbeidsplasser, kanskje til og med bosetting, altså at folk flytter fra din kommune eller ditt område fordi at det er ikke lenger attraktive arbeidsplasser eller arbeidsplasser i de sektorene, i de områdene. Eller at det er skummelt å bo der, på grunn av noe av det som de fra Trondheim kommune og fylkesmannen viste oss. Ja, litt grann til med dette kommunale investeringer, for det er jo dette som innenfor avfalls- og gjenvinningsbransjen. Der kan det jo skje en del, for her er det store utslipp. Det er en del utslipp, og det er en sektor som har, altså det har jo blitt gjort mye, men det er fortsatt at en del. Og der ser vi også at det er en sektor der det er ganske stor avstand fra situasjonen i dag til målet. Da. Altså, hva tenker du på da? EU har jo i sine gjenvinningsmål, materialgjenvinningsmål, 35% materialgjenvinning innen 2035, og 65% unnskyld, innen 2035. Og i dag ser vi oss på ca. 37%, og det går feil vei, det går nedover. Så det vil jo si at de anleggene som man investerer i dag, som gjerne er investeringer i flere hundre millioner kronersklassen, de burde jo være gode nok for 65% materialgjenvinning i dag. Du kan ikke begynne med det i 2034, på en måte, hvis du skal ha den andelen i 2035. Så der tenker jeg at der må det sirkulære økonomitankegangen må bedre inn. De målene som har satt seg må faktisk bli førende for de investeringene som blir gjort. Da. Og der tror jeg at kommunene kanskje i litt for stor grad fortsatt er fristilte til å velge løsninger i dag, som kanskje ikke står seg så godt i det lange bildet. Så står de liksom klare til å gjøre investeringer nå, så må de ta en ny runde, en ny kunnskapsrunde, rett og slett. Ja, kanskje må det koste på seg ekstra runde nå, før den gjør noe som ikke er så lurt i det lange løpet. Der. Ja, jeg spiller noe som er kanskje litt sånn midt i den politiske striden akkurat for øyeblikket, og knyttet til bymiljøpakker og veiinvesteringer og sånne ting. Det er klart at hvis du da skal forberede, altså gjøre store investeringer her som skal stå seg i det litt lengre løp, så kan vi jo ikke bygge byene på at vi skal sende flere biler inn. Ikke sant? Hvis det ryker nå rundt omkring i landet, de bymiljøpakkene, som innebærer at du da ikke legger til rette for mer kollektivtrafikk og færre biler inn i bysentra, så gjør vi en kjempetabbe. Og det kan, som vil ha kostnader i det litt lengre bildet, og det kan jo fort skje nå at det ramler sammen mange steder hvis ikke en har baller nok til å stå imot en del av det presset for å legge de bymiljøpakkene vekk. Lytt dere som skal velge den her. Ja, ikke sant? Og det er igjen da, hvordan er vi priser av CO2 da? Hvordan priser vi utslipp i en sånn sammenheng? Hvis vi priser utslipp lavt, så kan vi bygge E18, i åttefelt, og vi kan bygge nye Gardermoen, altså en rullebane til på Gardermoen, og på en måte planlegge langs den retningen. Priser vi CO2 høyere i sånn langsiktig planlegging, så vil det se helt annerledes ut. Det er vel flere som har pekt på at Nasjonal transportplan har gått litt under radaren i en klimarisikosammenheng, og at den kanskje skulle tatt en liten analyse der også.
rett og slett? Det kan vi jo ha et eget seminar om, en hel dag faktisk. Så er det dette, Anders. Mange kommuner er jo medeiere i kraftselskaper. Og du var så vidt inne på det, men jeg synes du skal prøve å forklare det en gang til. Dette med at når man er medeier i et kraftselskap, så påvirkes jo på en måte hva man kan tjene. Påvirkes av CO2-prisen. Det er ikke lett å forstå. Nei, i stor grad så gjør det det. For at, altså, verdien av den norske vannkraften, som jo er offentlig eid alt sammen, påvirkes sterkt av CO2-pris. Hvorfor gjør det det? Fordi at CO2-pris slår inn i verdien av strøm i et nordeuropeisk, nordisk marked. Og det er fordi det er kull og gass det, også i dette systemet? Ja, det er fordi at hvis du da fyrer et kullkraftverk i Danmark, da, og du får, og har en CO2-kostnad på, la oss si, 5 euro per tonn, så utgjør det nesten ingenting. Når det er 30 euro per tonn CO2 i utslippskostnad, så begynner det å hjelpe veldig. Det betyr at du har da cirka like mange euro per meg, altså da har du 30 øre per kilowattime da, i utslippskostnad, hvis CO2-prisen er 30 euro. Ideelt skulle man jo hatt det sånn at man solgte ren kraft her, og så solgte man kullkraft der, og ikke mikset det sammen da. Jo, men, ja, men det, sånn er ikke nærheten. Men poenget er det at når vi da ser for oss denne økningen i CO2-pris, økningen i energipriser, så blir norske kommuner og fylkeskommuner som eier vannkraft rikere. Ikke sant? De tjener mer penger på det. Hvis det da på den andre siden kommer veldig mye billig vind og solenergi inn i dette, så kan den verdien falle. For da, da faller vannkraften i verdi, hvis det slår inn som han Ånden Runde var inne på. Så dette her er det mange ting som ikke virker inn, men de som sitter og eier og forvalter de her selskapene, de må sette seg inn i og se på dette her nøye. Og næringslivet som skal kjøpe denne kraften kan... Ja, de må jo også det. Men det er også et annet poeng som er mer sånn, klimarisiko i forhold til fysisk klimaendring inn i bildet her også, som er interessant. Og det er det at selv om vi forventer mer nedbør, og dermed skulle tro at det blir mer vannkraftproduksjon og høyere verdier, så er det ikke gitt at mer nedbør betyr mer kraftproduksjon, avhengig av om den faller som snø eller regn. Ikke sant? For at vi er avhengig av mye snø og mye smelting hvis det blir... mindre av det, så kan vannkraften, altså så kan det bli færre kilowattimer per liter nedbør. Så her er det mange komplekse greier som alt henger sammen med alt. Her kan man faktisk nerde til øyet blir stort og vått. Så går det på dette med arbeidsplasser da, fordi at en del kommuner, det var noen som nevnte hjørnesteinsbedrifter. Jeg husker ikke hvem av dere det var, men det er jo det at noen kommuner har på en måte et litt lite variert næringsliv. Hvordan kan de tenke rundt dette, Torun? Altså, det er jo i noen kommuner så er jo for eksempel oljesektoren veldig konsentrert. Jeg tror oljepetroleumsbransjen utgjør ca. 6% av sysselsettingen på landsbasis, men det er klart at de arbeidsplassene er jo relativt konsentrert i noen deler av landet. Og da blir det jo ekstra viktig at den der som kommunen da, har en plan for hvordan du gjør seg attraktiv for annen type næringsliv. Også er jeg litt opptatt av at kommunen ikke liksom bare lener seg bakover og sier at næringslivet får komme til oss, men at den på en måte bruker sin rolle som samfunnsutvikler, som endringsagent, tror jeg KS bruker, som jeg synes er et fint ord. Altså at kommunen kan jo være en katalysator for å gjøre det enklere å starte opp nye virksomheter, for å tiltrekke seg den arbeidskraften som trenger å komme sammen, skape de gode ideene, som gjør at den er står seg etter oljen. Her har vi jo masse erfaring å ta fra noen tiår tilbake, da, men det var jo mye arbeid med dette på 80-tallet, da mange store industribedrifter forsvant, og evnen til også å gå sammen, forskningsmiljøer, offentlige virksomheter, private selskaper og så videre, og så skape ny virksomhet rundt nye ting da, i områder der det skjedde mye negativt med de store bedriftene, det viste den jo ganske mange eksempler på. Altså Mo i Rana og Kongsberg er jo to sånne steder som begge hadde veldig store endringer, og som var sånne såkalte ensidige industristeder. Men det er jo ikke så lett når man er i en kommune der man har på en måte hatt store inntekter. Jeg intervjuet han Arne Austreid, som er bankdirektør i SR-Bank i Rogaland, og han sa det.
Noe av utfordringen i en region som vår, som så involvert i olje- og gassindustri, at det kan bli for lite fokus på alternative arbeidsplasser. Altså folk som bor der og jobber ikke, de skjønner ikke på en måte hvor avhengig man dette her da. Så de hadde da vært med banken og finansiere en gründerhub, og det kriteriet var på en måte at dette skulle være arbeidsplasser som kan stå seg i et lavutslippssamfunn. Så dette må man jo ha mer av. Veldig mye mer av fremover. Da kanskje det var inne på forankring her på toppnivå i kommunene, ikke sant? At det da, at dette klimariskarbeidet forankret på toppnivå, og at den akkurat som i store selskaper klarer å si at ok, dette vi nå på toppen i kommunen, enten det liksom på det administrative eller politiske nivået, vi nødt til å ta tak i det på toppnivå, og så sette i gang sånne kartleggingsprosesser som det verktøyet som Kommunalbanken og Sissel har lagd, og sette i gang de prosessene lokalt. Men forankret tydelig politisk på toppen, det må da være en vei å gå for å få dette til å rulle best mulig. Du har vært, ja, din tur. Nei, jeg bare tenkte at kommunen kan jo kjenne sin besøkelsestid som innkjøper, og for så vidt også som arbeidsgiver. Altså, oss finansierer jo blant annet Ivar IKS, men her er store vann- og avløps- og renovasjonsvirksomheter i Stavanger-regionen. Og så etter oljeprisfallet i 2015, så var de kjempeflinke til å ansette de her oljeingeniørene som har vært overflødige, og sette dem i sving til å finne gode kreative løsninger på problemstillinger innenfor avløpsområdet. Da. For eksempel fordi rør er rør, og du kan brukes til mye spennende der, så masse robotikk og kule ting som under bakken i Rogaland, på grunn av oljeingeniører. Vi skal ikke undervurdere det behovet for å skape nye jobber, da. Nei. Fordi at hvis du begynner å se på makrotall fra nasjonalbudsjett og sånne ting, så det altså et enormt behov for nye jobber, nye lønnsomme jobber rundt omkring i hele landet. Og vi kan ikke, altså det må være virksomheter som står seg på egen hånd uten støtte og subsidier på alle bauger og kanter hvis vi skal klare å finansiere alt vi vil ha velferd. Ja, vi har vel egentlig synliggjort et voldsomt pengesluk som kommer uansett her. Det har vi fått synliggjort i dag, så ja, lønnsom arbeidsplasser er vel et stikkord her. Du, Anders, har vært opptatt av dette med forbrenningsmotoren, at det er mye arbeidsplasser, selv i Norge, knyttet til den. Ja, jeg er fra Hadeland, og vokste opp med Volvo 142. Altså, det er klart, hvis du begynner å tenke deg og se omkring, og se hvor mye arbeidsplasser som er knyttet til bilverster, landbruksmaskiner, hele alt som er knyttet til at vi brenner diesel eller bensin i bilmotorer, og at dette her skal bort da. Over tid, altså det forsvinner jo ikke, men over tid så skal hele den sektoren endevendes. Og det kommer til å ha stor betydning på mange områder, og er en liksom god illustrasjon på at vi liksom går fra det fossile til det fornybare, og der mange verdikjeder kommer til å bli veldig sterkt forandret. Da vi lagde dette verktøyet her, så gikk også gjennom en del næringer og plukket ut de næringene som mener at på en eller annen måte er eksponert for klimarisiko. Da. Så typisk privat sektor, offentlig sektor, må vi håpe at består en stund til. Og da ble jeg overrasket over i hvor mange kommuner denne SSB-koden, som er noe sånn handel med og reparasjon av motorkjøretøy, hvor mange kommuner den er på topp, faktisk, når du tar bort offentlig sektor. Så det er jo masse arbeidsplasser som man kanskje ikke tenker over at det er direkte klimariskoutsatt, fordi det er ikke oljebransjen, men det er fortsatt arbeidsplasser som får kjenne det. Så mye små virksomheter, og det har jeg forstått at... Hvilke da er det du tenker på? Jo, jeg tenker på altså, enten det er lastebileiere, små bilverksteder og så videre, som da, og i en sånn digital transformasjon kanskje er trua. Altså fra, hvis hele lastebilbransjen skal over på hydrogen og på el og greier, så kreves det jo større investering, kanskje større enheter da, enn det som har vært vanlig, og at det da vil kunne tenkes å ramme mindre virksomheter, som er sånn far, svenn og svoger butikk, men da at liksom skjenker eller noen av de store er bedre rustet til å overta den logistikken, fordi at det krever større kapitalinvesteringer og mer kompetanse for å drifte det. Så har man dette med å være tidlig ute, for det er jo et fin ord, liksom, at man skal gå foran og være pioner, men det kan også bli himla dyrt. Vi har jo eksempler på dette fra Hordaland, for eksempel, som har vært tidlig ute med elferger, og det har ikke vært noe billig fornøyelse. Det er også en form for risiko, da. Klart, og det var jo den historien vi så her fra solcellene om REC Silicon i USA. Det er jo et sånt
på det, det store blir et kjempepoeng. Nå skal, jo, ikke sant, det jo uten handelskrigen USA og Kina, så ville det sett bedre ut, den saken da. Men det som konkret med Hordaland der, vel det at de har da kjøpt, altså vært tidlig ute, må ta en større regning enn nummer to i utrulling av disse fergene. Og det betyr at liksom et samfunn som større enn den fylkeskommunen, må være med å hjelpe til å ta de grunnlagsinvesteringene som innebærer at det dyrere å være nummer en eller nummer to og tre. Da. Et av de siste spørsmålene nå, det går på omdømmerisiko. Fordi at overgangsrisiko, det medfører jo også omdømmerisiko, men hvordan kan en kommune treffe seg det? Så jeg tenker jo at det her med klima, miljø og bærekraft er jo utrolig viktig, særlig for unge, og særlig for damer, viser det seg i sånne undersøkelser. Og for eksempel er det jo viktig nå i valget arbeidsplass, at du velger en arbeidsgiver som har det her på agendaen. Og det er ikke utenkelig at du også vil velge som privatperson, altså kommune, etter hvor er du føler at du møter et fremoverlent samfunn som er liksom endringsivrig, da, og ikke bare stille seg på bakbeina og vente på at det skal gå over. Og det samme gjelder også for næringslivet, tenker jeg, at hvis du ser etter et nytt sted og etablerer et kontor, for eksempel, så vil jo det omdømme kommunen har kunne spille inn der. Så kanskje tilbake igjen til bymiljøpakkene, altså de kjørte biler over Rådhusplassen, og litt lenger tilbake så kjørte de biler gjennom Folketeaterpassasjen i Oslo. Det gikk an. Jeg er ganske sikker på at altså det å bygge byer med bomiljøer som er attraktive for folk og ikke for nødvendig. Altså liksom, det er ikke liksom det å transportere seg med bil er det viktigste en ser på når en tenker planlegging, da, at det vil være en sånn type omdømmekomponent i dette her. Men mange, er det din tur? Nei, jeg tenker jo at det er en veldig oppsida da, for kommuner. For å altså, se det er litt grann sånn kniving om å være den grønneste kommunen, grønneste landsbyen har vel sett eksempel på, og jeg tenker at det er en veldig positiv driv da. Hvis de kan konkurrere om å være den mest attraktive, mest bærekraftige, mest fremtidsrettet på det feltet her, så vil det jo være en oppside for Hurdal da, for eksempel, som var en liten kommune som kanskje sleit med litt sånn Oslo-syndrome, litt for nært Oslo til at de klarte å etablere noe selv, og så bestemte de seg for å bli den bærekraftige landsbyen og på en måte lykkes med å etablere det som en greie da, rett og slett. Det er noe folk forbinder med Hurdal. Ja, for det er en del muligheter også her, må ikke se bort ifra det. Nei. Men da må man jo ha litt fremoverlente politikere, og de skal jo velges nå til høsten. Jo, men jeg tror det er helt riktig at det er så mye bra konkurranse, så mye bra initiativ, så mye bra ting som skjer overalt, og jeg tror det er superbra at du har nettopp har det driver fra de store byene, at de både Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger og så videre, alle vil ligge først i den løypa. Og også at det er ønske, at det er tverrpolitisk. Altså på den måten at dette ønsket om å være best, det går på kryss og tvers i forhold til rødt og grønt og blått. Det tror jeg er kjempebra i den sammenhengen der, at du har et sånt drive, det stopper ikke opp om du skulle få et skifte i en by eller en kommune, fordi at det alle vil. Stikkord her er også samarbeid, tenker jeg. Også mellom de politiske partiene, men det er jo en svær oppgave. Er det noen som har spørsmål til dette her? Rekk opp hånda, og hvis ikke så vil jeg si, der ligger flere av de ute. Ta de med deg på jobben og del de ut. Det er lettlest, men det står, ja, det er flere steder der kan jobbe videre eller se videre på andre nettsider basert på denne her. Så abonner på Energi og Klima. En gang i uka så sender vi nyhetsbrev med aktuelle saker knyttet til dette temaet og annet innen energi og klima. Nettsider til Kommunalbanken har dere jo allerede hørt om. Og tusen takk for at dere brukte dagen her. Vær så god, reis deg opp og si navnet ditt. Ja, det er mitt inntrykk er ja. Men bevisstheten er høy. Men så kan du spørre, i hvilken grad trekkes det konklusjon, altså tar man konsekvensen av den høye bevisstheten? Det kan det jo være mer så som sånn her og der, ikke sant? Men at det er sterk, eller god og utbredt forståelse at vi står overfor en kjempestor en krise, et problem som vi er nødt til å håndtere, det mener jeg. Og det skulle bare mangle da, ikke sant? Hvis vi går tilbake da til Gro Harlem Brundtlands tid da, eller til Margaret Thatchers tale til FN i 89, så har vi jo hatt da 30 år på oss til å skape den bevisstheten, så det er jo egentlig bare, altså,
Så man har kunskap, men ja. Det gjenstår noe behandling. Ja. Det kan vi, si, det kan vi si. Klimagassutslippene gikk opp i fjor ja. I Norge. Skulle du si noe mer? Nei, jeg bare tenkte på, det jo flere eksempler på noen kommunestyrer som har vedtatt at det klimakrise. Og det skulle en jo tro at det var ganske forpliktende for de andre tingene som en da på en måte vedtek i det videre. Da. Men nå så jeg jo, det var vel et eksempel fra Bodø som vedtok klimakrise, og på samme kommunestyremøte vedtok utbygging av et stort hotell i et tidligere vernet friluftsområde. Eller at de samme dag som de ba om å få den mest ambisiøse klimaplanen i Norge, vedtok at de ville doble cruisetrafikken inn til Bodø. Så, og ikke for å henge ut Bodø, jeg tror dette er veldig illustrerende for den klemma lokalpolitikere står i, da, fordi du ønsker jo vekst, du ønsker jo på en måte å ha en god økonomi, samtidig som du prøver å ta inn over de realitetene. Men da blir det flere og flere verktøy da, som man kan bruke for å si, ok, det vi går satser på nå, står det seg i en sånn langsiktig sammenheng? Dette noe vi kan være rimelig trygge på at bærekraftig næringsvirksomhet også 20, 30, 40 og frem i tid? Og det går an å få hjelp til fra forskjellige sånne type analyseverktøy som er tilgjengelige, som jeg tror kan gjøre at en da sier, ok, skal vi fly kinesere inn til Ålesund og så kjøre elbåt inn til Geiranger? Det er kanskje ikke tingen. Det er bedre å få da flere tyskere til å komme og være litt lenger. Dette merker jeg. Her kommer det til å bli store diskusjoner. Men før vi gir oss helt i dag, så vil jeg bare nevne nyvinningen i Trøndelag, som da er klimapartner i Trøndelag, og du er sjefen. Der sitter du. Du kan reise deg. For de som jobber i private næringsliv som har lyst til å være med og så forplikte seg til klimakutt, de kan henvende seg til den mannen der. Og så, takk for samarbeidet med fylkesmannen i Trøndelag, Trondheim kommune, Kommunalbanken og Klimastiftelsen. Vel hjem, og så gjør en god jobb. Supert!